syns synd på de som ligger og steiker i sola på Mallorca nå. Kjenn den friske lufta. Se der, da. Masse kvar. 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 Det blir bra, det her. Se her. Hele plassen for oss sjøl. Hva skal jeg ta? Du kan ta denne. Sånn. Teltstengene, i hvert fall. Voldsomt mange teltstenger. Skal det være så mange teltstenger, eller? Eller er det sånn ekstra? Nei, forsiktig. Hvis du tar den enden her. Kan du slutte å spydde meg? Ja, hvordan, hvilken, altså, jeg tenker at det er fint å ha åpninger mot. Du Kim, gi deg. Slutt. Kim. Bjørnar, kan ikke du være så snill? Ja, Kim, kom an. OK, Maja. Jeg vet ikke hvilken vei det skal være. Ja. OK. Det er ikke gi opp, da. Oi, der begynner det å brenne. Da setter jeg det der. Jeg finner ikke den der bruksanvisningen, Bjørnar. Hva sa du? Bruksanvisningen. Nei, den Den lå her. Der oppe. Nei, den ligger oppi den der store posen der. Nei! Au. Hva er det? Det er bruksanvisningen. Kan det jo bli en morsom utfordring her, da? Ja. Maja, skal ikke bli med å hjelpe til litt, da? Det er nesten som et puslespill. Sånn. Så skal vi si Seriøst? Ikke kødd! Er det ikke 4G her? Nei, det er kanskje ikke Nei, det er ikke kanskje Det er ikke 4G akkurat her. Hvordan skal jeg få opp med snaps, da? Skal ikke jeg få et sosialt liv nå heller? Ja, men kanskje vi kan bare legge fra oss telefonene, sånn at vi kan bare være litt sammen? Vi kunne vært på fuckings Mallorca nå! Maja, pass på språket ditt. Gjør den her sjekken med kortet. Faens jævla kukkpult og horefitte! Ja. Nei. Maja, kom tilbake, da. Vi skal jo kose oss! Horefitte! Er det ikke bedre å begynne med ytterteltet? Ja vel. Ja. Er det den her, da? Ja. Ja, nå er det vel opp ned, eller? Det er glimrende arbeidsvurdering, Solveig. Jeg kan gjøre jobben, så kan du stå og kommentere hvor dårlig jeg gjør den. Mobilen. Nei, ikke nå. Au! Skal si på at det er riktig vei. Har du sluttet å snakke nå, eller? Modent. Du er jo forbilledlig når det gjelder modenhet. Sånn. Vær så god. Ja.
var jo kanskje ikke så lett det der. Hæ? Spesielt når du blåser opp hvert. Det var ikke så lett det. Hvor skal du? Jeg skal på do. Får jeg lov til det, eller? Sånn, sånn. Ikke. Du sikker på det? Du flink, da. Sorry for resten. Ja. Mm. Ja. Ja, ok. Oi. Wow. Det er bare smart å få satt opp de her, for det litt mye vind. Den det svarte her skal du kunne regulere på lengden. Så, du kan bare ta den, du. Så, ja, og så skal jeg feste den her. Ja. Kan du ta festen, så du bare duer litt på andre siden her også, i de hentene. Her og... Ja. Ja. Når du fester de der barduene der. Ja. Må du passe på at de ikke blir for stramme, for at da kan det bli sånn understrains i materialet. Det blir sånn krøll. Understrains. Du var ikke på do, du. Hæ? Var du holdt på med ute i skreven der, egentlig? Har du googlet bruksanvisningen? Herregud, da, Bjørn, her. Da? Nei. Jo. Ja, men hvordan skulle vi ellers ha fått opp dette teltet her, da. Ja, så nå går du rundt her og lurer meg, og i tillegg så tar du imot unnskyldningen min? Du har kanskje litt større ting å be om unnskyldningen for, da, Bjørnar. Ja, vil jeg gå hvertfall rundt her og ljuger deg rett opp i trynet? Ja, altså, jeg ljuger! Og det liksom problemet i familien her, eller? Kan du slutte å stirre? Ja. Æsj, lille pervo. Nei. Kan du... Hvis du sier noe til mamma eller pappa, så dreper jeg deg. Neffa? Nei. Mamma!
Kim. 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 Har du røyk, eller? Har du tatt med deg røyk på tur? Nei. Jeg trodde du hadde sluttet. Du bare ljuger og ljuger og ljuger, din jævla kukk! Mamma! Mamma er bare litt irritert på pappa akkurat nå. Akkurat nå? Du er alltid sur. Kan du ikke minst være litt blid når du skal tynge oss med på det her? Jeg? Ja, tror du ikke jeg skjønner at det du som har funnet på det her? Hva? Pappa hadde aldri funnet på så drittkjedelig, helt til seg selv. Selv, pappa. Ja, det var faktisk du som hadde ideen om å dra på telttur, Solveig. Og hvorfor det, Bjørnar? Hvorfor vi på telttur og ikke på Mallorca? Du husker kanskje ikke det? Ja, sånn går det når du fucker av bjernen din på den måten! Så jeg aner ikke hva hun snakker om, Solveig. Jeg tror faktisk du bare skal roe deg litt ned. Jeg. Puste litt. Puste inn. Puste ut. Ta deg buksa. Ta deg buksa! Herregud, nå har det klikket for deg, eller? Ja, du jo så jævlig glad i å kle av deg i offentligheten! Ta den ned, jeg sa her! Ta helt av. Ja. Jeg holder på. Hva? Ja. Hva det der? Har du seriøst på den fotlenke? Pappa har gjort noe dumt. Pappa har gjort noe idiotisk, tenker jeg at vi sier. Ja, det var, jeg må bare si at, ja, det var et veddemål. Jeg var ikke helt klar i toppen da det skjedde. Pappa har tatt narkotika, løpt naken nedover Karl Johan og bæsja foran slottet. Seriøst, pappa? Det derfor vi ikke har dratt til Mallorca? Delvis, ja. Delvis. Eller ja, ja. Jeg kan ikke reise utlands når man har på seg fotlenke. Da må jeg være innenfor Akershus fylke. Jeg vil også bæsje utenfor slottet. Ja. Kom her. Shit. Oi, oi, oi. Solveig. Fuck telttur.